Tenk nå godt etter et øyeblikk. Er du bare et religiøst menneske? Hvis dette er tilfellet, så er du ikke alene om det. Det er titusener som det. Men hør nå. Hvis hele livet ditt dreier seg om én person, da er det noe mer enn en religion. Da har du en hensikt med livet, og Bibelen blir virkelig for deg. Og du får en glede og en fred i sinnet. Men har du fred i sinnet? Har du ro inni deg? Sover du godt om natta? Føler du en indre glede som er varig, og en trygghet som overgår all utrygghet? Religion er ikke noe som gir mennesker noen av disse symptomene. Nei, disse symptomene som jeg nevnte for deg, det er noe som følger med et liv, når vi lever et liv 100% med overgivelse til Jesus. En kald religion gir ingen av disse symptomene. I religionen er det ingen kraft. Kraften er i Han, som er himmelens og jordens skaper, Jesus Kristus. Og vi som er Hans barn, og som har gitt våre liv til Han, vi har fått lov til å bruke Hans sitt navn i våre bønner, for at Hans kraft skal kunne virke gjennom oss, for at vi skal kunne gjøre gjerninger for å hjelpe mennesker. Religion alene gjør ingenting for deg. Den er tom, og den er kald, og den er abstrakt. Og det er ingen varme eller styrke i den. Du vil ikke greie å bestå prøvene når du møter skuffelser. Og du kan ikke bestå prøver når du står ansikt til ansikt med fristelsene. Du kan heller ikke bestå prøvene når du står overfor døden ved en åpen grav, eller når du står overfor evigheten. Tenk over dette. Har du bare en religion? Hvis du bare har religion, da vil du ikke greie å bestå prøvelsene. Religion vil aldri kunne gi deg den freden og gleden som dette personlige livet med Jesus gir. Men regel nummer én, stol aldri på dine følelser. Gud vil at vi skal stole på Han og Hans ord, ikke på våre følelser. En god regel nummer to, jag ikke etter velsignelser. Gud vil at vi skal jage etter Han. Og en god regel nummer tre, ikke bruk din fornuft for å organisere hvordan Gud skal gjøre ting for deg. Vi har så lett for å komme med gode forslag om hvordan Han skal ordne ting for oss, og så videre. Overlad alt i Hans sine hender, med en 100% barnslig tillit, så ordner Han det i sin tid. Gleden og freden og tryggheten som du får når du lever dette personlige kristenlivet med Jesus, det er noe som er konstant. Dersom du klarer å se bort ifra dine egne berg-og-dal-bane-følelser, du skjønner dette er noe som er konstant. Det er ikke noe som vi tenner på og av, som en lysbryter. Det er ikke en elektrisk bryter som du slår av og på etter når vi trenger det. Dette er noe som vi ikke behøver å slå av.
som vi gjør med strømmen. Her trenger vi ikke spare. Nei, dette er en energi som står på hele tiden. Og denne energien, den er konstant. Livet med Jesus, det er det mest vidunderlige livet noe menneske kan få. Og det er dette som er virkelig livet. Religion er noe som mange henger opp sammen med søndagstøyet i garderobeskapet. De henger det opp fram til neste søndag, så tar de den fram igjen. Og dette er det mange som har et ritual i den kristne religionen. Det er ikke dette livet jeg snakker om. Det livet jeg snakker om, det er ikke noe som vi henger opp og henger vekk til neste søndag. Nei, det livet er et personlig forhold til Jesus. Et forhold som er basert på tro og kjærlighet. Dette forholdet henges ikke vekk sammen med søndagsklærne i garderobeskapet. Det viktigste elementet i verden er kanskje tida. Det er ikke noe som har så stor betydning for deg i dette øyeblikket som tida. For når tida har gått, så er det ikke noe makt i himmelen eller på jorda som kan bringe den tilbake. Selv de øyeblikkene du bruker på å se dette programmet, de vil straks være forbi, og du vil ikke få disse øyeblikkene tilbake igjen. Siden du stod opp av senga i dag, så er de timene som er passert, de er blitt historie. Og ikke noe makt på jorda kan gi disse timene tilbake til deg. Alle timene du har brukt til nå har vært fylt med anledninger. Fordi hvert øyeblikk er en gyllen anledning. Derfor er tida så viktig. Bruk derfor anledningen nå. Nå har du anledning til å være lys og gjøre en forskjell for andre mennesker. Gud er lys på samme måte som han er kjærlighet. Og han sa, la lys i dere skinne. Ikke bare la lyset ditt skinne i enkelte anledninger, i enkelte øyeblikk, men la det skinne hele tida. Alltid og alle steder som du går. Ikke bare hver søndag, eller etter at du har hørt Guds ord. Ikke bare når du prøver å gjøre et godt inntrykk på noen, men la det skinne absolutt hele tida. Gud vil aldri tvinge deg til å gjøre noe som helst, eller å være et lys for han.
Nei, han lar deg velge å gjøre dette av din frie vilje. Guds personlighet er, han tvinger aldri noen til å gjøre noe. Og Gud har aldri tvunget meg til å gjøre noe som helst. Men han har spurt meg, er du villig? Gud vil aldri tvinge deg til å måtte leve et kristent liv. Han lar mennesker bestemme selv hvilke valg de vil ta. Men han kaller på dem. Han kaller på alle mennesker. Men det er vi som må ta valget. Når du velger å tjene Gud mer enn noe annet i denne verden, og du blir en del av Kristi legeme, da vil din kraft komme ifra Han. Din kunnskap vil komme ifra Han. Og ditt liv vil leves gjennom Han. Og da vil det mest naturlige tinget for deg i denne verden vil bli å tjene andre og hjelpe andre mennesker. Når du står opp om morgenen, si til deg selv og Gud, jeg er så glad for at jeg får lov å være et lys for andre mennesker. Og at livet for meg er livet med Jesus. Og bestem deg i samme øyeblikk for å vise litt av Jesu herlighet til enhver du møter den dagen. Hold øye med deg selv. Når vi står opp om morgenen, så har vi flere alternativer. Vi kan enten velge å stå opp med et smil og en takknemlighet til Gud for denne dagen, og si at dette blir en nydelig dag, og la lyset ditt skinne helt fra starten på dagen. Eller du kan stå opp og være litt trøtt i trynet og litt sur fordi det er så tidlig. Hvordan starten på dagen er, og de øyeblikkene du har da, vil mest sannsynligvis påvirke resten av dagen din. Men som Gud har gitt oss en fri vilje til å velge, hvordan skal denne dagen være for deg og for de du møter? Det er helt opp til deg. La lyset skinne for Jesus. La de andre hjemme hos deg få se dette lyset gjennom deg. Vær et lys for de på jobben, og på skolen, og på bussen, og i trafikken, og på butikken. Når jeg først var inne på trafikken, så er det nok en av de stedene som er for mange kanskje en av de største utfordringene, å være lys i hverdagen. Trafikken får oss mange ganger til å komme helt på høykant. Mye trafikk og kø kan gjøre noe med oss mennesker som ikke alltid vi bør være stolte av. I trafikken så kan djevelen lure oss kanskje lettere enn andre steder. Her er det så lett å se på at andre trafikanter, vi kan se på dem som litt mindre begavet. Og vi kan irritere oss ufattelig lett over andre som ikke kjører akkurat sånn som vi forventer at de skal kjøre. Men vi har også et valg her om å være lys for andre. Ved å slippe andre foran oss. Ved å vise hensyn, tålmodighet og forståelse for at andre kanskje ikke er like flinke som oss selv, og så videre. Men dersom vi hisser oss opp over andre, og hvordan andre kjører i trafikken, da starter vi en sånn negativ atmosfære over oss selv,
som vil slå tilbake på oss utover dagen. Det kan du være helt sikker på. Du blir hva du spiser, og du høster hva du sår. Dette er to grunnleggende regler som ikke er tull. Dersom du slipper andre foran deg, dersom du viser hensyn til andre, dersom du aksepterer at andre mennesker gjør noen feil, dersom du velger å være raus, å være et raust menneske, da vil dette slå tilbake på deg. Du vil møte raushet tilbake. Hensyn, forståelse og vennlighet. Det vil komme tilbake til deg. I pray you will find your light. Nel cuore resterà. And hold it in our heart. A ricordarci che when stars go out each night. L'eterna dentro sé. Quanta fede c'è. When shadows fill our day. Lead us to a place. Guide us with your grace. Give us faith so we'll be saved. Sogniamo un mondo senza più. Guds nåde, den er rik nok for hvert eneste menneske som ønsker å være et Guds barn. Den er rik nok til å gi et uavbrutt seirende liv til hvert eneste av de som har tatt imot han som sin frelser. Det er en seier som er fullstendig uavhengig av omstendighetene. Uansett hvor ille det ser ut. Men det er mange som ikke tar imot denne gaven fra Gud. Årsaken er delvis at folk ikke vet hvordan den er, og hvor dyrebar den er. Men også fordi at folk ikke er klar over betingelsene som følger med. Betingelsene er en fullstendig overgivelse. Og det er noe som en gjennomsnittskristen vanligvis ikke er villig til å gå med på. Billige ting er som oftest lite verd. Men ting du betaler mye for, de er jo mer verdifulle. Det som er det mest forunderlige med det Bibelen omtaler som det seirende kristenlivet, og som kommer så tydelig frem i denne boka, det er at det er så få som ikke skjønner hva det vil si å leve et seirende kristenliv. En Kina-misjonær som het Taylor Hudson, han sa en gang: den som er mest hellig, er den som har mest av Kristus i seg. Det er den mangelfulle troa som gjør vandringen usikker, og som er årsaken til fall. Det er ikke et liv i mas og stress. Det er et liv der vi ser til Jesus og har tillit til han, at han gir oss kraft og styrke fra stund til stund, og tro på at han kan bekjempe fordervelsen i vårt indre.
tillit gjennom en bevisst glede over en fullkommen frelse fra all synd, og et ønske om at han skal ha fullstendig herredømme i vårt liv. Sitat slutt. En viktig nøkkel til et slikt liv som jeg snakker om, er å alltid ha blikket festet på Jesus, og hvile i dette fullt og helt, og stole på at dersom vi velger dette livet, så vil han ikke svikte. Men det er opp til deg. Når du får et tett og nært forhold til Jesus, et slikt forhold som når et barn kryper opp i fanget til sin far, som når et barn hviler i sin fars armer, når du ber til Gud med den tillit og tro som et lite barn har, og når dette barnet åpner seg opp for sin far og forteller alt som det har på hjertet, med en bønn til han om å hjelpe der som behovet er. Det er et slikt forhold Gud ønsker å ha med alle sine barn. Han ønsker at vi skal kunne hvile i hans armer og stole på at han vil lede oss og beskytte oss helt til den dagen som vi er hjemme i himmelen. Men jeg sier det igjen, det er opp til deg. Frelsen er gratis, men veien vi må gå, den vil koste deg alt. Jesus, han sier det selv. Den som vil følge etter meg, må ta sitt kors opp hver eneste dag. Og hva han mener med dette? Jo, han mener med at et kors, det er tøft å bære. Det kan være utfordringer. Det kan være vanskeligheter. Det kan koste deg alt. Jesus vet hva et kors koster å bære. Det er derfor han bruker dette bildet, for at vi skal forstå at dette livet, jo, det koster, men det er det som er livet. Han sier også at den som vil finne sitt liv, han skal miste det. Men den som mister sitt liv for min skyld, sier Jesus, han skal finne det. Så tenk gjennom livet ditt. Husk å velge rett. Takk for at du ser på. Dersom du ser dette programmet på TV, på Gospel Channel nå, så kan du gå inn på YouTube på internett etterpå og se flere programmer hvis du vil. Jeg legger ut alle programmene på min kanal på YouTube etter at de er sendt på Gospel Channel. Og du kan finne min kanal hvis du søker på Jon Harald Tollnes. Og trykk gjerne på abonner-knappen, så vil du få beskjed om nye programmer. Det koster ingenting å abonnere på en YouTube-kanal. Og dersom du ser dette programmet på YouTube eller på Facebook, så setter jeg stor pris på om du er med og deler dette til andre mennesker. Og om du vil abonnere på kanalen. Dersom du er med og deler programmene, så flere kan se og høre, så er du med på å spre evangeliet til mennesker som trenger å høre dette i denne tida. Og når vi deler Guds ord med andre mennesker, så vil vi alltid bli velsignet tilbake. Fordi det er dette Gud ønsker at vi skal gjøre. Så Gud velsigne deg videre i livet, og det du står i. Husk valget vi tar. Det er helt avgjørende for det som ligger foran. And when my feeble life is over.